Hvilken klokke skal vi følge? Den er nå akkurat kvart over, og den er 17 minutter over. Men da kan vi i hvert fall starte uansett. Ja, hva synes dere om denne oppgaven? Var den enkel? Det her er to første spørsmål av en ganske stor oppgave på en halvannen time eller noe sånt. Men det var mange fortsettelser, men det var en relativt grei sånn start skattemessig da. Det som er litt spesielt her, det er at dere har fått oppgitt midlertidige forskjeller. Fått dem oppgitt hva de utgjør. Og så har dere da litt informasjon fra året før. Og så har dere litt informasjon om permanente forskjeller. La oss da starte med S1, sammenheng nummer 1. Altså det som er tilfellet at du har midlertidige forskjeller, så har du litt informasjon fra balansen i fjor, som står her, og så har du også informasjon om ilignet skatt for i fjor. Og da er vi tilbake igjen med S1, for å få, og du blir da bedt om å beregne skattekostnad og årsresultat, samt annen innkapital, og alt som vedrører balanseposter og poster knyttet til skatt i balansen. Ok, S1, sant? Den har en enkel sammenheng. Det er jo forventet skatt. Hvor mye forventer du av en skatt? Hva er forventet skatt her? Du har oppgitt resultat før skatt. Helt øverst, resultat før skatt, 1,5 millioner. Ganger med 28, det er jo 420 000. Det forventer du. Men så spørs det hva virkelig skatt er. Altså virkelig skattekostnad da. Hva blir den? Sånn, da er vi oppe med akkurat det samme som i stad. De to momentene som utgjør forskjellen, det er ikke PF, men effekt av PF, og så er det bom i fjor. Skal vi ta det enkleste først, bom i fjor. Hvor mye utgjør bommen i fjor? Da må vi rulle litt lenger ned her. Klarer dere å lese av den? Ja, 5000 er korrekt. Hvilken vei? Vi avsatte for mye. Vi avsatte 5000 mer enn det som faktisk måtte betales år etterpå. Altså vi gjorde en forventet skatteberegning. Vi gjorde en skatteberegning i selvangivelsen for 2006 på 265, og så kommer regningen når det holder med 260. Det er snilt av, det er sikkert rettet en liten eller annen feil. Og det gjør jo at det påvirker skatten negativt, altså eller skattekostnaden, reduserer skattekostnaden, ergo blir det minus 5000 der. Det som målte mest problem her, det var med permanente forskjellene. Hva utgjør de permanente forskjellene? Jo, den som er enkel, det er på en måte ikke fradragsberettiget kostnad. Den ser alle på 30 000. Ja. Effekten av den er at skattekostnaden går opp, sant? For det er en del kostnader som ikke er fradragsberettiget. Men er det flere permanente forskjeller her? Ja, den derpå, sa du. Åja, unnskyld. Bra, jeg får gripe litt. Da kan vi spørre, er det andre permanente forskjeller her? Det er den mange ikke ser da, og som kanskje kunne vært litt mer precis i gjennomgangen, type permanente forskjeller. Men jeg har nevnt det, dere har jo også hatt i skatterett, at når et norsk aksjeselskap selger aksjer et annet norsk aksjeselskap, og får en gevinst eller tap på det, så er det dersom det er gevinst, ikke skattepliktig, og dersom det er tap, så får du ikke fradrag for tapet. Altså når det er, til tilfellet her, rei, selg for eksempel noen aksjer i Hydro eller noe sånt, så er det en skattefri inntekt for å unngå dobbeltbeskatning. Så det er en permanent forskjell, men det er en skattefri gevinst. Så netto så har vi permanente forskjeller på 17.500 som er netto skattefri midlertidige forskjeller. Det vil si at effekten av dem, det er at 17.500 ganger 0,25
det reduserer skattekostnaden. Og hva ble den der da? Hvis 4900 reduserer sånn, og da får du en skattekostnad på 410.100. Altså litt lavere, cirka 10.000 lavere, eller 9.900. Ja, det gir en netto, altså det er en skatt, netto skattefritt. Altså her nå, hvis du ser nettoen her, så har du en netto skattefri inntekt, hvis du regner mot hverandre, så har du en netto skattefri inntekt på 17.500. Det at du har en netto skattefri inntekt, det reduserer skattekostnaden med 4.900. Er du med på den? Det er tungt. Ja, det er tungt. Ja, men tenk på, her kan du egentlig tenke logikk. Altså her har vi en, altså for å si det sånn, i resultatet her, hvis du tenker resultat for skatt på 1500, hvis du tenker at det er utgangspunktet, se bort fra midlertidig forskjell og sånn, så går plutselig revisor gjennom, så sier han, ja, men du har jo skattefri inntekt da, du får 17.500, så du slipper å skatte av dem. Det vil si, da kan du redusere skattegrunnlaget ditt med 17.500. Det reduserer den skatten du skal betale, det reduserer skattekostnaden din. Sant? Så netto skattefri inntekter reduserer skattekostnaden, netto ikke fradragsberettigede kostnader, altså netto ikke fradragsrett, skal vi si det sånn, det øker skattekostnaden. Jeg skjønner godt at det er vanskelig, men her kan du prøve å tenke logisk, altså på en måte det at du faktisk har noe skattefri inntekter. La oss si nå, jeg har 1 million overskudd i år, ikke noe annet, 1 million overskudd. Forventer du en skattekostnad på 280.000. Sant? Og så, ja, men så sier jeg til, ja, men kjære meg, husk på det, av den 1 million, så 900.000 gevinst til halvmål av aksjer. Og så trenger jeg bare å skatte. Mye må jeg skatte da? 28.000. Altså, jeg har et overskudd på 1 million, så tror du at her må jeg skattes 280.000. Men så sier jeg til, ja, men hør nå her, av den 1 million, så 900.000 en skattefri gevinst, så egentlig det jeg skal skatte av bare 100.000. Og da blir skattekostnaden 28.000. Hva blir sammenhengen her da, i det tilfellet? Bare for å ta det. Hvordan forklarer vi da at den blir 28 i stedet for 280? Jo, for jeg har en forventet skatt på 280.000. Og så har jeg en effekt av permanente forskjeller på 900 ganger 28%. Og det gjør at den skattekostnaden blir 900.000 ganger 28 lavere. Og min hoderegning, det blir 252.000, og så får du virkelig skattekostnad bare på 28.000. Altså, nå tok jeg bare et tenkt eksempel. Jeg bare prøvde å, sant, bringe ned, bare for å illustrere med et ekstremt tilfelle da. Jeg sa det eksempelet ganske tydelig, jo ikke? Ja. Ja, nei. Jeg bare tok, bare for å få fram det du spurte at ja. Tia, nei. Sånn, det, her får du fram det du spurte etter, sant? At på en måte, hvis du har en skattefri inntekt, så ser du at det reduserer jo, i det tilfellet her, det tilfellet jeg tok bare sånn utenom, skattekostnaden noe ekstremt. Ja. Skal vi se, da må jeg skal se på en oppgave igjen. Hva er det første time? Skal vi se. Ja, der har du permanente resultatforskjeller. Består av skattemessig ikke fradragsberettigede kostnader med 80.000. Ja, det var kostnader. Ja. Ja, du har inntekt. Åja, nei, det er netto skatte. Altså, der var det vel det skatte. Skal vi se. Det var. Ja, men i den første, vet du. I den første. Hvor du fant den, der måtte du finne den permanente forskjellene.
Altså i A, i spørsmål A der, altså nå går jeg tilbake for det var spørsmål om oppgaver til i dag. I spørsmål A, der var jo skattekostnaden 14 000 lavere enn det du forventet. Da måtte det vært netto skattefri inntekt på 50 000. Sant? Så jeg tror jeg har vært konsekvent. Altså, ja, men det bare, tenk på det, altså hvis du... tenk på om skattekostnaden går opp til her, om det her er godt eller dårlig nytt i forhold til den skatten du skal betale. Sant? Det er en dårlig nytt, for å si det sånn. Det er dårlig nytt hvis det viser å finne ut at du har en del ikke fraspillet kostnader. Det er godt nytt, sånn som her, hvis det viser å si at ja, men 900 av resultatet ditt før skatt er skattefritt. Det er godt nytt, og det reduserer skattekostnaden. Dette var bare et sieksempel. Her ser du det ekstremt. Nei, så det spørsmålet i første oppgave, eller oppgave til i dag, der var det jo det at du fant ut at skattekostnaden var 14 000 lavere enn det du forventet, og da må det ha vært en skattefri inntekt på 14 del på 0,28, altså 50 000. Ok, 4.100, altså det skyldes rett til effekten av permanent forskjeller, effekten av bom i fjor, som til sammen da utgjør nesten 10.000. Og så står det et spørsmål her. Hva blir årsresultatet da? Ja, årsresultat blir da 1,5 million minus skattekostnaden på 410.100. Sant? Minus den skattekostnaden. Allerede nå har du jo da besvart en god del av spørsmålene her, og det vil si at den blir 189.900. Og så spørres det etter, du skal også beregne her annen egenkapital ved utgangen av året. Det står spesifikt nevnt, annen egenkapital. Og hva er den? Jo, det blir jo opp. Årets resultat pluss annen EK først i første, eller 31.12.2006. Den er oppgitt her til 14.50. Og da får du... Sånn, 2.539.900 hvis du legger sammen de to. Ja, nemlig utbytte. Utbytte var en liten felle her. Det står jo oppgitt utbytte her. Men hvilken dato var det på her? Ja, det var det som var utbytte avsatt året før, ikke av årets resultat. Av årets resultat har vi ingen opplysning om utbytte. Ergo må vi forutsette at det ikke var gitt utbytte for 2007. Så det er en liten felle her ved at du oppgitt utbytte for året før. Men det å betalt ut nå, det er ut av balansen ved utgangen av 2007. Vi har ingen opplysning om utbytte. Ergo må vi forutsette at hele årsresultatet tillegges annen egenkapital. En betaler. At jeg plusser, når jeg plusser på, så får jeg den der. Ja. Det er... Jeg satt og regnet litt i Oslo i går, jeg gjorde noen oppgaver her, men... Da mangler kalkulatoren. Kalkulatoren på mobilen er litt dårlig. Ok, da er vi et stykke på vei. Og så, men vi skal også beregne betalbar skatt og utsatt skatt, sant? Utsatt skatt er enkelt å beregne. Hva er utsatt skatt her? Utsatt skatt står og lyser, i prinsippet så står utsatt skatt, altså utsatt skatt ved utgangen av 2007. Hva er utsatt skatt i inngangen av 2007? Ja, 107.100, ja. Hva var utsatt skatt ved utgangen av 2007? Det står egentlig å lyse foran dere. Ja. Det blir en utsatt skattefordel. For vi har netto midler til forskjell, altså negativ, ganger med 28%, så får du en utsatt skattefordel på 28% av det, et eller annet beløp.
Ja, 17.500 er rundt tall faktisk. Ok, men vi, så da har vi det. Da er det bare ett tall vi mangler her egentlig. Mm? Betalbar skatt, ja. Betalbar skatt. Og det er ganske enkelt å gjøre her. Fordi at vi har jo slett jo å gjøre denne jobben med å beregne permanente forskjeller, det midlertidige forskjeller her, for det oppgitt. Da er vi over på S2, sant? Resultat før skatt. 1,5 million. Pluss minus permanente forskjeller. Skattefri gevinst. Den var på 30.000. Og ikke fra utberettiget kostnad. Her kan du godt ta i et nette der, altså. Før i et, en linje. 12.500. Og så har du endring midlertidig forskjeller. Og da gjør jeg en utregning her nede. Det er jo IB minus UB. Det står i den standarden dere har. Det står i den notatet dere har, så står det forklart triks med hensyn til korrekt fortegn, bruk av fortegn. IB-en var i den. 107.100 delt på 0,28. Det gir 382.500, ja. I pluss eller minus? Ja, det er pluss. Det er pluss. Fordi at det, sant, du har en usatt skattegjeld. For det står at det her er, det står jo under innkapital gjeld, og det her er på gjeldssida. Usatt skatt står på gjeldssida. Mange som mener at egentlig så lover litt upresist der. At lova gjerne burde ha operert med USA skatteforpliktelse eller USA skattegjeld. Men snakker om USA skatt når USA skatt, og snakker om USA skattefordel når USA skattefordel. Så egentlig burde det egentlig ha stått USA skattegjeld også i balansen. Der. Ok, det var den. Det var per IB. Fordi med at det er USA skattegjeld her, så er det positiv midlertidig forskjeller. Og så må vi trekke fram minus, og hva, altså bruker jeg, gjør det sånn at jeg setter parentes. Og hva er midlertidig forskjell per UB? Minus 62.500. Minus minus i pluss. Og effekten her er 445.000. Det vil si at her skal vi da plusse på 445.000. Og da får vi grunnlag betalbar skatt på 19.27.500 ganger 28% gir betalbar skatt på 537.900. 39.700 mener jeg. End of story. Jeg svarte på alt. Vi trenger ikke sette opp S3. Men så skal jeg svare på spørsmål B. Da tror jeg at de skal gjøre det på en måte at de setter opp S3, og så skal jeg ta det på T-konto og vise hvordan ting var i A og hvordan det blir i B. For jeg tror det er den enkel måte, eller beste måten å illustrere på. Besvar spørsmål A og forutsett nå at selskapet ikke ønsker å balanseføre en eventuelt USA skattefordel. Det enkle svaret er at det gjør jo at at skattekostnaden går opp med den usatte skattefordelen, som nå blir 17.500, og så går andre innkapital ned med 17.500. Men vi skal ta dette her gradvis. Vi skal vise dere hvordan. Jeg vet ikke. Man kan ta det på mange måter, viktig som man skjønner, men jeg tror jeg skal ta det på følgende måte. Vi setter opp nå først S3. Nå har vi alle tallene, sant?
Da er S3 bare en kontroll, en stabel. Men her trenger du altså ikke sette opp, men jeg setter opp likevel for å illustrere tallet her. S3 sier jo at skattekostnaden her består av betalbar skatt. Dette er bare plug-in eller oppsummering av de tallene vi har. Betalbar skatt er borte på 539.700. Du har en endring utsatt skatt på 107 til 100 til 16 17 500. Det vil si at du har 124.600, blir ikke? Det er en reduksjon. Jeg skal komme tilbake til den, for det her framgår innmari greit på T-konto. Og så har du en bom i fjor, og den var på 5000, var ikke? I positiv retning. Og legger du sammen det her, så får du skattekostnaden. Da får du skattekostnaden på 410.100. Skal vi ta disponering? For nå, jeg tror det er litt greit å gjøre det her, for da får du også repetert litt med disponering. Nå tar vi A først, og så skal vi ta B etterpå, for det blir relativt enkelt. Vi har en balanse her som inneholder altså oppgitt da fra i fjor annen EK med 1450. Vi har inneholder også utsatt skattegjeld, utsatt skatt, en gjeld på 107.100. De to andre her, altså nå tenker vi oss at vi setter opp balansen 31.12.2007 før avslutningen. Før vi liksom nå har vi ført alt for 2007, det står igjen å avslutte. Da vil det stå i balansen en utsatt skatt, for den rører vi nemlig ikke. Utsatt skatt og annen kapital, det rører vi ikke, unntatt i den skatten i en neste siste transaksjon, og annen kapital er den aller, aller siste transaksjonen, og vi tømmer resultatet. Ellers så røres ikke den der. Så det som står i IB er lik det som også står i balansen vår nå. De to andre, betalbar skatt og utbytte, står dem i balansen vår nå ved utgangen av 2007? Nei. Hvorfor? Ja, riktig. Utbytte utbetalt, nullstilt. Og samme er skatteoppgjøret for i fjor, det er nullstilt. Vi vet at det ble 5000 mindre å betale, men det er ført bort. Det er ført bort. Så har vi altså fått et resultat før skatt, og da vet vi at sum resultatkonti før vi nå skal disponere er 1500 i overskudd, for det står oppgitt. Da har vi også en motpost, for det her skal gå i nullen da, så er sum balansekonti 1,5 million i debet. Slik at summen her, summa summarum, altså totalsummen, er null. Så vet dere at et regnskap er ikke avsluttet før sumresultatkonti er lik null og sumbalansekonti er lik null. Nå setter jeg parentes for å markere at det her står der fra før. Det er før våre posteringer. Så skal vi avslutte. Jeg har et lite problem med den her nå. Bommen i fjor, skal vi se. Ja, for den bommen i fjor. Hvordan blir det her da? For den er jo forutsett vi nå er sluttført, ja. Og da står det jo der egentlig allerede ført. Ja, litt vanskelig den her. Der står det allerede ført 5000.
Der står det allerede ført 5000 fra før i forbindelse med oppgjøret. Ja. Og så har vi gjort beregninger, sant? Vi har beregnet betalbar skatt. På 590.39.700 og beregna det her 539.700. Og så har vi tatt en USA skattberegning, tar den her da. Endring USA skatt. Vi fant ut at vi skal gå fra 107.100 til at vi skal gå med på en saldo ut på 17.500. Det gjør at vi må her inntektsføre 124.600 og her 124.600. Da ser vi at på det tidspunktet her så har vi nå fått en USA skattefordel på 17.500. På 17.500. Og til slutt da så tok vi disponering til annen EK på 1089.900. Og etter at det er gjort, så balanserer alt her. Også i forhold til 5000. Det eneste som skjer i B egentlig, det eneste som skjer i B i forhold til A, det er at hold noe an, vi vil ikke balanseføre slik at det her blir netto 17.500. I USA skattefordel. Vi stopper på null, det vil si at i stedet for å kreditere eller debitere her med 124.000, så debiterer vi kun med 107.100. Og vi vil stoppe på null. Det vil si at da har vi egentlig debitert 17.500 for mye. Altså, vi vil ikke ha noe her lenger enn til null. Nå står det her 17.500 før våre korreksjoner. Vi vil ha den her slik at den står i null. Det vil si da tilbakefører vi 17.500 her, slik at det blir null i saldo. Da står det ingenting igjen i balansen. Vi stopper på 107.100, ikke 124.600, men nå har vi ført, i A så har vi ført 124.600. Hvis vi nå skal tilbakeføre sånn at vi ikke tar med 107.100, så må vi rett opp her, krediterer den fordelen med 17.500, og motposten blir at endring USA skatt her også for å debiteres. Endringen blir mindre, 17.500 mindre. Det gjør at det som går til annen kapital blir 17.500 mindre her, og det blir 17.500 mindre i balansen til annen kapital. Så enden på visa, kort fortalt, men litt komplisert fremstilt kanskje, det er at det her medfører at årets skattekostnad øker med 17.500. Det er en debet 17.500. Det gjør at årsresultatet går ned med 17.500. Det gjør jo at det blir 17.500 og mindre å disponere til en annen kapital, som dermed reduseres med 17.500. Og motposten da er at utsatt skattefordel fra å være 17.500 går ned til null. Altså, det her kan gjøres mye enklere. Dette er den komplette metoden, men det er klart du kan gjøre det mye enklere ved å si at du har et resultat. Du har et resultat her. På 1500, og så hadde du en skatt på 410.100, og så hadde du et årsresultat på 1089.900, var det ikke? 1089.900, ja. Og så hadde du en balanse her hvor du hadde en USA skattefordel
på 17500. Og du hadde en annen EK på etter annen EK, den var 25 39 900. Det du egentlig gjør da, hvis du ikke vil utsette balanseføreren utsatt skatt for det, så er det jo egentlig det som skjer, er at skatteresultatet, altså skattekostnaden, går opp med 17.500, slik at den blir 427.600. Det gjør jo at årsresultatet går ned med 17.500 til et eller annet beløp. Og i balansen så vil jo den her gå bort, utsatt skatt gå bort, blir null, og da må også annen egenkapital tilsvarende bli 17.500 mindre, altså den der minus, på grunn av at det blir 17.500 mindre i årsresultat her. Det er jo en enklere framstilling, men jeg har også tatt på debet kredit. Så om du står fast alldeles, hvert fall, så er det relativt lett å forklare balansen. For det gjør jo at utsatt skattefordel går ned med samme beløp som annen egenkapital går ned. Det er det som skjer i balansen. Ja. Ja. Ja, det skal være betalbar skatt, ja. Det skal stå det som tekst, så skal det tallet stå der. Ja. Det går litt fort av og til. Ja, det akkurat den B-oppgaven der er jo egentlig en enklere variant av utsatt skatt. Det har vært vanskeligere utsatt skattefordelsoppgave enn den da. Det var den. Den oppgave 3 skal vi ta nå etterpå. Vi skal jo etterpå oppsummere en del standarder, og det er blant annet den standard nummer 3, hendelser etter brannsaken. Så vi skal se på da. Skal vi gå tilbake på salg av tjenester? Altså, jeg husker denne her, oppgaven her kom da, det som vi skal gjennomgå nå. Så altså, innmari mye av løsningen her ligger i standarden. Altså den oppgaven vi skal gjennomgå, det er, eller det eksempelet vi skal gjennomgå nå, det var plutselig så fant noen ut, det var ikke selv, men noen fant ut at vi skal lage en del, vi skal lage en del eksempel som man finner løsning på direkte i standarden. Noe hadde vi gått gjennom ganske grunnig, og noe hadde vi ikke gått gjennom. Og da, det er på en måte hvordan man behersker det å plutselig få noe nytt, som man egentlig kanskje ikke har gått gjennom, men som man finner, for vi kan ikke gå gjennom rubb og rake, altså alle sa siden her, men så finner man kanskje løsning på det i oppgaven, i NRS-en. For, og egentlig her så var, lå løsningen ganske klar i NRS-en. Ok. Nei, men altså, hva skal jeg si, at jeg kan ikke, altså, ingen garanti for at jeg har vært gjennom alt som kommer til eksamen. Men jeg tipper at 80-90% har vi gått gjennom, og så kommer det et eller annet som kanskje er som et lite sjokk. Ja, vi skal, når vi har gått gjennom neste gang, så skal vi ta tilbake alt vi har vært gjennom. Vi har hatt mye referanser. Du kan si at vi har hatt mange sånne dykk nedi, men forløpig har vi ikke dratt den store linjen. Men det skal vi, da skal vi sette oss ned og bla gjennom hele gang. Men jeg har ikke vært innom alt. Jeg har vært innom delvis sånn dykk. For det her er jo mer enn lovtekst. Skattelova er stor, men han er ikke på så mange sider som NRS, for å si det sånn. Heldigvis. Og lova her er jo innmari lite. Regnskapslova har vi jo tatt nesten hver paragraf på, og den er jo ganske lite. Det er jo fordelen med regnskapslova. Altså, regnskapslova er lite,
men det var innmari mye gitt utenfor lov da, altså i god rett og skikk. Så vi skal ta en gjennomgang på det. Vi har vært nede i det på djupt plan, eller i hvert fall dykket, men vi skal prøve å svømme litt over og få oversikt senere. Ja, men det kommer på plass til slutt. Men bare for å ha sagt det, men jeg kan ikke garantere at vi har vært innom alt. Men hvis du da, hvis man da har det, så vet du at ok, det er en revisor her, så det er med revisjon og bistand, og du blir bedt om å vurdere nedstående oppdrag med hensyn til inntektsføring. Ok, så tenker du, vi har vært igjennom den her nå, NRS ved inntektsføring. Men vi har ikke vært igjennom alt, men det kan hende, dette her er jo tjeneste, vis og svilkvarteringer som skal gjøres. Så tenker du at ok, det er i hvert fall tjeneste. Det er ikke bare salg, det er tjeneste. Og så blar det opp da, så vet du at det har vært på den her, men det har ikke vært inne i detaljene. Nå går vi inn i detaljene da, men den gangen så hadde vi ikke vært inne på alt av dem. Men hvis du da går på punkt 7.2, salg av tjeneste, på side 1509, 1509, der har dere innholdsfortegnelse på den standarden. Og så vet du, dette er salg av tjenester, og så der står salg av tjenester, så punkt 7.2 midt på. Og der står det konsulenttjenester, krav på vederlag, oppstår time for time. Ok, skal vi se på den. Og så har han laget noen oppgaver knyttet til den. Da har du revisoren, sant? Han jobber time for time. Vis også hvilke posteringer som du vil gjøre. Se bort fra moms. Her er en ikke momspliktig revisor. På revisjonsoppdragene har revisor Hake i desember utført 170 timer som ikke fakturert. Ordinær gjennomsnittlig timepris er 1200. Poenget er at han kan fakturere dette, eller kan ikke fakturere ut, men kan avsette for det. Det er egentlig en opptjent inntekt, sånn som vi snakker om på prosjekt, for den har ikke fakturert enda. Altså, når jeg drev eget revisjonsselskap, så reviderte jeg var den 4-5 revisjonsselskap. Altså, jeg var revisor for den. Og der var det litt ulikt. Det jeg sa til dem, hvorfor i verden kan dere ikke bare fakturere ut alt dere har gjort da, 31-12? Sett dere ned i romhjula. Jeg svarer ikke det, men altså, fakturere alt som jobber, slik at du får det ut. Og det du ikke rekker å fakturere, men har jobbet, det må du ta en avsetning for opptjent inntekt. Og tjenesten er levert, og det viser deg krav på betaling når han fakturerer ut revisjonsordraget. Og da kan han, hvis det er ordinært, så blir det jo da en salgsinntekt, en kundefordring. Han bør gjøre det, og hvis det ikke, så må han avsette opptjent inntekt, kundefordring i balansen, og opptjent inntekt i resultatregnskapet. Da er det ikke salg, men det er opptjent inntekt. Og så, men det mange gjør da, for å få inn penger underveis, så tar de bare og sender en akonto-faktura, og så får de litt betaling i hvert fall underveis. Så går det mot. Men det beste er å få fakturert ut. Men hvis du ikke har fakturert ut, men jobber timen, så kan du da gjøre en avsetning for det, da, det arbeidet du har gjort. Men det som er viktig, å ikke glemme, det er at du må også da fortsatt gjøre en vurdering. Får de seg pengene her? Kommer man til å betale seg pengene her? Eller må vi kanskje gi en liten rabatt, for at av de 170 timene så er 20 godt vekt opplæring av min medarbeider, så jeg kan ikke fakturere alt sammen, jeg kan bare fakturere 150 000, eller 150 timer. Så du må gjøre en sånn vurdering. Men ellers så er opptjent inntekt det samme som fakturert, altså fakturert inntekt. Men jeg tenker på den kundefordringen, det er helt korrekt. Hvis den ikke er fakturert, så er det heller ikke merverdiavgift på det før ved fakturering. Og det du gjør da, det er at du kan godt ha det på balanseposten kundefordring, men du har det ikke på kundefordringen som på kontonivå. For da har du en sånn nabokonto, 15-10 eller noe sånt, som heter opptjent inntekt. Opptjent, ikke fakturert inntekt. Og motposten salg vil da være momsfritt salg. For det blir først momspliktig i det du fakturerer ut. Nå stod det at vi ikke ser bort fra moms, men sånn blir det. Ja. Ja, men det må skilles, det må på en egen konto, for ellers så får du problem med momsregnskapet. Men det er greit, jeg hadde tenkt å nevne det der uansett, så det er fint. Sånn at overskriften på 7.2, det var jo 7.2.1, konsulenttjeneste, krav på vederlag oppstår time for time. Det kan også være at du har en spesialjobb, konsulentjobb, det er utført 40 timer tilleggsarbeid på butikkskjeden, der det er avtalt et honorar på 1500. Oppdraget er ikke ferdig utført på nyttår, og er ikke fakturert.
Altså her er jo inntekter opptjent, og hvordan du gjør det, om du, det beste er jo selvsagt at du fakturerer. Men egentlig så skal det ikke ha noen effekt på resultatet om du har fakturert det eller ikke. Det er bare at det har litt effekt på hvilke poster i resultatet balanset inngår i. Er det fakturert, så er det salgsinntekt. Er det opptjent, så er det opptjent inntekt. Så neste punkt der er jo opptjent punkt 7.2.2. Det er konsulentavtale som løper over ett år fastpris. Vi kan da slå på side 15-18 da. Her er vi først at revisoren har inngått en fastprisavtale med butikkskjeden på 180.000 for revisjonen av regnskapet for 2010. Planleggingen viser et budsjett på 150 timer, hvorav 100 timer er planlagt til årsoppgjøret. Det er brukt 30 timer på kunden ved årsskiftet. Dette er fakturert. Og her har han fakturert ut de timene han har brukt. Han vet ikke hvor mye han kommer til å bruke, men det han gjør da, det er på en måte at han vet jo ikke om han får hva enden på viset blir her. Her er det jo planlagt 150 timer, som gir 180, det var et honorar på litt over 1000 per time. Men her fakturerer du bare det som er brukt av timer til nå, og så vil jo eventuelt resten komme neste år. Uansett om du da bruker mer eller mindre timer, så fakturerer du bare forløpig det du har brukt på oppdraget. For du aner jo ikke neste år om du kommer til å må bruke mer enn 150 timer totalt, eller 200 eller 100, altså det vet du ingenting om. Så du må bare fakturere det du har gjort til nå, for bommen kommer. Det eksempelet her, det er faktisk nøyaktig likt eksempelet i NRS på side 1518, var det jeg sa? 1518, ja. Det som står under punkt 7.2.2, midt på siden. Det eksempelet her er akkurat likt. Det er et... Bare endret navnet på selskapet, tror jeg. Det er inngått en fastprisavtale på 200 000 innenfor en tidsramme på 100 timer. Estimat viser at kunden forventes å benytte 80 timer. På balanse har avtalen løpt i 4 måneder, og CK har levert 30 konsulenttimer. I det tilfellet hvor du har på en måte gode estimat, så det her er ikke fakturert da, så kan du da inntektsføre 30 av 80, på en måte utført 30 av 80 timer, forventet 80 timer. Og da kan du inntektsføre den andelen av det, og komme opp i 75 000. Men det er hvis du har gode estimat, men i andre tilfeller så visste du ikke revisor om hvor mange timer man kom til å bruke på revisjon totalt sett, og da må du bare fakturere ut, eller eventuelt inntektsføre det som du faktisk har utført. Ja, så den der var helt lik det eksempelet i NRS-en. Prøv å tenke hvordan det her vil være i praksis. Altså hvis du drev ditt eget revisjonsselskap, hvordan vil du gjøre det her da for å periodisere korrekt? La det være en liten rettesnor. Men tjeneste er vanskeligere egentlig enn vare av den vare. Men du vil jo at det skal være en korrekt periodisering. Det er jo en del konsulentselskap som da prøver å holde igjen da. Hvis de på en måte vil vente litt med å betale skatt og vil ikke ha for godt resultat, så lar de være avsette for det som er utført arbeid i desember. Og så tar de ikke noe avsetning for opptjent ikke fakturert, men det blir jo feil. Og du har jo måter å sjekke ut dette på som revisor også. For eksempel å se at antall timer fakturert i desember stemmer, eller på en måte som er fakturert og hensyntatt, eller beregnet som opptjent ikke fakturert, stemmer overens, sånn at det ikke plutselig blir en innvei dump, nedgang i desember, for eksempel. Ok, her utfører han tjenester som økonomisjef og kontroller. Han har en avtale som at honorering ikke skal overstige 500 000 i løpet av ett år, regnet fra
1.7. til 36. Men i tillegg så inneholder klausulen at dersom han utfører mer enn 50 timer per måned, skal timeprisen være 750. Normal timepris for denne typen jobb, oppdrag, er 1000. Og i desember da, så han jobbet 75 timer og fakturerte ut 68.750. De 68.750 består jo at han har fakturert 50 ganger 1000 for de første 50 timene. Og for de neste timene, 25, så har han da fakturert ut med 750 i henhold til avtalen. Altså hvis han jobber mer enn 50 timer, så skal de utover 50 faktureres for en lavere sats, 750. Og på den måten så kommer han da opp i 68.750. Per en, altså det var den tilleggsbiten. Per 31.12.2009 så har Hake fakturert ut 300 000. De siste årene har Hake brukt flere timer enn han har fått fakturert ut. Vel, poenget der, altså når det gjelder utfakturert den ekstra timen, det ser greit. Men poenget er at per årsskifte så har jo han kun opptjent halvparten av de 500 000. Så når han da har inntektsført 300, så blir det 50 for mye. Han må tilbakeføre de 50 000. Ved å debitere salget, redusere salget og debitere forskudd fra kunder med tilsvarende. For han har på en måte fakturert for mye i forhold til det han har opptjent. Ja, jeg tror vi skal gjøre ferdig dette med konsulentene. Nei, vi kan ta... Nei, vi tar pause der vi.